Skjønner ikke du at du skal bytte TV nå, så gjør du det aldri. Bye bye. Du ble helt sånn... Magen bare vrenger seg. Det er 15 kilo med TV på toppen her, og de kan liksom bare... Til skogs. Den dro ut til skogs, den. Hva tenker du, Frode? Han ble litt for tung. Ja, men det er bedre å få den litt ned, sånn at vi drar ned. Jeg er enig i det, altså. Jeg ville vel nødig ha den opp hit. Men den er borte, den i hvert fall. Det er bra sikkert. Rør-TV-ene har reklagt Norge for sin siste gang. En opplevelse. Fantastisk. Jeg får gjenta det bare sånn for å ikke gjøre det hjemme. Det der var ikke, det var ikke bra. Veldig bra, men ikke bra. Det var veldig gøy. Ja, det var jo det.